Men, hei sann! Hei, du. Hei, hei. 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 Mitt navn er Fredrik Rønnsen. Jeg jobber for Veidekke. Nei, så hyggelig. I Elverum. Og jeg er daglig leder i Hamar Gap Collective. Jeg jobber i en bedrift som heter Hamar Media. Daglig leder i MC Heidner Biocluster. For elever er det vanskelig å vite hvilken utdannelse man skal velge. Det viktigste nå, det er jo å skaffe seg en utdanning. 6 av 10 bedrifter på Innlandet sier at de per i dag har et udekket kompetansebehov. Det er en økning på alle nivåer, men først og fremst yrkesfag og fagskole. Torsdag 29. september kan elevene igjen møte næringslivet for å få et bedre innsyn i behovene til næringslivet og mulighetene som finnes før de velger videre utdanning. Arrangementet er en kombinasjon av livesending og opptak med innlegg fra bransjer, bedrifter og opplæringskontor. Det er mulig å besøke virtuelle stander, se paneldebatter og konkurrere i en Kahoot med premiering. Vi kjørte en pilot 27. januar, der 33 bedrifter deltok. Det var 16 innlegg, paneldebatt og over 1000 unike deltakere. Siden messa har over 7700 besøkt den, og nesten 6000 har vært inne i auditoriet, der videoen ligger tilgjengelig. Programmet for dagen går fra 10 til 12 for 10. klassinger, og fra 13:30 til 14:30 for avgangselever i videregående skole. Alt innhold ligger åpent tilgjengelig også etter arrangementet, slik at hver enkelt elev, eller klasse eller skole kan jobbe videre med det i etterkant. Vi trenger hjelp til å mobilisere skole og næringsliv. Sammen bidrar vi til økt aktivitet og konkurransekraft. Velkommen til Arena Innlandet. Elev møter næringsliv, torsdag 29. september.